Velkommen til modul 5, multimedia i undervisning. Og denne modulen, det den største modulen i hele dette MOOC-kurset. Så her det masse spennende innhold som venter på deg, og mange oppgaver å løse. Så vi har sagt det med en gang. Denne modulen, den inneholder mye teori, og den inneholder 5 oppgaver som du skal gjøre. La oss titte på oppgavene først. Vi har en oppgave i tradisjonell videoredigering. Der kan du bruke egentlig hvilket som helst videoredigeringsverktøy du vil. Vi har laget noen opplæringsfilmer i det gamle Moviemaker, som begynner å bli litt gammelt, eller Videopad har vi også opplæringsvideoer laget i. For dere som Mac-brukere, så anbefaler vi absolutt å bruke iMovie, eller hvilket som helst annet videoredigeringsverktøy. Så har vi en oppgave i digital historiefortelling. I den oppgaven så har vi en del teori, men vi har også 3 forskjellige verktøy som vi har foreslått at du kan levere oppgaven i. Hvis du finner et 4., så du velkommen til det. Så har vi en oppgave i relativt ny teknologi. Vi har nemlig en del av modulen som omhandler AR og VR, altså Virtual Reality og Augmented Reality. Og her skal du kunne ta i bruk en type VR-AR-teknologi og vise hva dette skal kunne tilføre undervisningen din. Dette viser du i en såkalt screencast-film. Så har vi mye i denne modulen om podcast. Podcast blir stadig mer og mer populært. For deg som ikke har hørt om det før, så kan du si at det din egen lille private radiosending som du sender ut over internett til de som interessert til å høre om det du har lyst til å snakke om, enten du lærer eller elev. Og til slutt, i denne modulen så har vi en oppgave i noe vi kaller for infografikk. Det er å lage informative bilder som opplysende. Vi har mange spennende temaer som vi ikke har vært innom. Vi har spillbasert læring og gamification. Vi har simulering. Vi har teori om lyd, bilde og video. Og selvfølgelig så har vi også noe om 360-video og 360-bilder. Vi håper dette blir en spennende modul, og da det bare til å gyve løs.